gårsdagens treningskamp mellom Sparta og Stjernen trakk nesten 1200 betalende tilskuere til Sparta Amfi. Men det var tydelig at dette var sesongens første treningskamp for de to Østfold-lagene, for spillet som ble prestert var alt annet enn imponerende. Stjernen vant sesongens første treningskamp mellom de to erkerivalene med 5-2, og tre tidligere Sparta-spillere sørget for Fredrikstad-lagets tre første skåringer. Pål Rabb Lien var uønsket i Sparta etter sist sesong og spiller i år for Stjernen. Det var jo en rar følelse, men jeg synes jo publikum og sånn var snille, så det blir vel verre når vi skal begynne å spille om poeng her oppe, men det er sånn som kampen ble jo, så var det jo moro for min del i hvert fall. Det var noen Judas tidligere opp til deg. Hvordan synes du det er å bli kalt Judas av gamle supportere? Ja, nei, det er sånn det blir, men jeg kan ikke akkurat si at jeg føler meg som en Judas, for sånn situasjon var jo at det sportslige i Sparta som ikke ville ha meg med på laget, og så lenge jeg ville spille hockey en sesong til og Stjernen hadde brukt for meg, så hoppet jeg på det selvfølgelig. Sparta-spillerne pådro seg mange utvisninger og hadde store problemer mot Stjernen i sesongens første lokaloppgjør. Ja, det var mye utvisninger i hvert fall på vår side, og jeg synes Stjernen spilte veldig bra i dag, så de fortjente å vinne i dag. Hvordan er det å spille treningskamp foran over 1100 betalende tilskuere i begynnelsen av august? Nei, det er morsomt det at jeg møter opp, så jeg synes ikke vi kan underholde litt mer enn det vi gjør i dag. Hva synes du om nivået på kampen? Det gikk ikke så alt for fort ut på her. Nei, jeg synes Stjernen gikk veldig fort. Ja, vi hang jo etter og vi fikk utvisning her i stup 1, så da er det vanskelig å slå Stjernen.